Tenk deg at du sender en melding til en venn, og noen andre tilfeldigvis leser den meldingen. Hva er det som skjer da? Hva er den personen trenger å vite for å forstå meldingen, og hvordan kan den misforstås? Hvordan henger meldingen sammen med andre meldinger som er sendt før, og som den personen kanskje ikke ser? Det er det kontekst handler om. Ordet kontekst kommer fra latin og betyr noe som er vevd sammen eller sammenfiltret. Og når vi skal forstå en tekst i kontekst, så må vi derfor se den teksten i et forhold til den historiske og kulturelle sammenhengen som den er vevd inn i. Jeg som leser er også vevd inn i min sammenheng, for jeg lever her jeg lever og bor her jeg bor. Og det betyr at det å forstå en tekst i kontekst er å forstå hvilken sammenheng teksten er vevd inn i, og hvilken sammenheng jeg er vevd inn i som leser. En forfatter lever på et bestemt sted, og på et bestemt historisk tidspunkt. Og tekstene som han eller hun skriver, bærer som regel preg av det. Konteksten er både hendelsene i forfatterens samtid, krig, katastrofer og konflikt, men også de tekstene som skrives om den samtiden. Du kan kanskje tro at forfattere skaper tekster helt i sitt eget hode, men selv Henrik Ibsen hadde lest mange skuespill før han selv satt seg ned for å skrive Et dukkehjem. Han fulgte med i aviser, og han leste tidsskrift fra inn- og utland, og han brevvekslet med andre. Henrik Ibsens kontekst var derfor både endringene i synet på ekteskapet som fant sted på 1800-tallet generelt, men også de andre tekstene på 1800-tallet som handlet om det her. Konteksten er derfor både det historiske tidspunktet som teksten er skrevet på, og de andre tekstene som omgir den, som forfatteren har lest, og som har betydd noe for forfatteren. Alle lesere har sin kontekst. Jeg har levd på jorda i 40 år, jeg har opplevd mye, og jeg har lest mange tekster. Og de opplevelsene og de tekstene er en del av de bakgrunnskunnskapene som jeg har med meg hver gang jeg leser en tekst. Hvordan håndterer vi at vi mister dem vi er glad i, at vi ikke lever perfekte liv? Det er noen av de evige spørsmålene som greske dramatikere skrev skuespill om for 2000 år siden, og som Henrik Ibsen tok opp i sine drama på 1800-tallet. De spørsmålene er relevant for oss også i dag, og det viser hvordan tekstens kontekst smelter sammen med leserens kontekst. I min hjemby Kristiansund står det en byste av dikteren Arnulf Øverland. Han ble født der i 1889, og vi pleide ofte å dra på skoletur for å se på den skulpturen. Og vi leste flere av diktene som han hadde skrevet. Mine egne besteforeldre levde i eller rundt Kristiansund og opplevde at byen ble bomba sønder og sammen under 2. verdenskrig. Det er en del av den bakgrunnskunnskapen jeg har med i min livserfaring som leser, og det utgjør en del av konteksten som jeg forsto Øverland i. I 1937 ga Arnulf Øverland ut diktet «Du må ikke sove». I dag kaller vi den perioden mellomkrigstida. Og det kan vi si med etter på klokskapens briller. Arnulf Øverland hadde selv ikke noe forestilling om at hans liv eksisterte mellom 2 verdenskriger. Det han var opptatt av var tendenser i hans samtid som han var bekymret for, fremveksten av nazisme og fascisme. Det er et eksempel på at vi som lesere setter diktet inn i en kontekst. Noen deler av Øverlands dikt krever kunnskap om den historiske konteksten som det kom ut i. Du må ikke sove. Du må ikke sove. Du må ikke tro at du bare har drømt. For eksempel bruker Øverland uttrykket Hitlers ariske rase. Man må vite hva de ordene betyr og hva de betydde i Øverlands kontekst for at diktet skal gi mening. Andre deler av diktet snakker direkte til leseren. Du må ikke tåle så inderlig vel den urett som ikke rammer deg selv. Det er et godt eksempel på at et dikt taler ut over sin egen kontekst, slik at jeg som leser kan velge å oppfatte som en oppfordring til å bry meg om urettferdighet eller å kjempe for andre mennesker. Jeg roper i mørket.
Åh, kunne du høre? Der en eneste ting å gjøre. Verg deg mens du har frie hender. Frels dine barn. Europa brenner. Kjære venner, det noe som hender. Vår tid forbi. Europa brenner. Men jeg kjenner ingen varmebris. Ingen flammer. Kun is. Så det altså dette vi har valgt. Å bli et Norge. Iskaldt. En tekst forholder seg til andre tekster i sin kontekst. En måte forfattere gjør det på, er å skrive inn det som kalles for allusjoner. Og en allusjon er en referanse til en annen tekst, som for eksempel når en forfatter skriver inn navnet Bukkene Bruse. Hvis leseren kjenner eventyret om Bukkene Bruse, så vil han eller hun da forstå at det er en allusjon til den teksten. Konteksten påvirker både hva en forfatter skriver om, og hvordan forfatteren velger å uttrykke seg. Og synet på hva som god eller riktig litteratur har variert voldsomt mellom ulike historiske epoker. For å forstå sammenhengen mellom tekst og kontekst, og mellom forfatter og verk, er det vanlig å skrive litteraturhistoriske oversikter over ulike perioder. Som regel forsøker en litteraturhistorie å sette en tekst inn i dens historiske, kulturelle og politiske kontekst ved å sammenligne teksten med andre tekster. Litteraturhistoria beskriver også ulike trender i litteraturen. For eksempel kan Arnulf Øverlands dikt ses i sammenheng med andre diktere i hans samtid. Flere har sett Øverlands tekster i sammenheng med to andre forfattere, Helge Krog og Sigurd Hoel. Og de tre forfatterne har blitt omtalt i litteraturhistorien som «det radikale trekløver». Årsaken er at de delt visse politiske synspunkter. Litteraturhistoria beskriver også hvilke forfattere Øverland selv leste, og som inspirerte han, og at Øverland også prøvde seg på andre kunstarter. Dessuten viser en litteraturhistorie hvordan en forfatter utvikler seg gjennom livet. Det er viktig å huske at en litteraturhistorie ikke er en fasit. Det er bare et forsøk på å skape en kontekst for å forstå forfatterskapet i sammenheng og forstå ulike endringer over tid. Også litteraturhistoria er tekster som er skrevet i en kontekst. Det betyr at vi må behandle dem som alle andre tekster, vi må forstå dem inn i en sammenheng, og det er også grunnen til at en litteraturhistorie må skrives om og om og om igjen. En tekst er sammenfiltret med sin kontekst. Men vi som lesere er også sammenfiltret med vår kontekst. Å forstå en tekst i kontekst er derfor både å prøve å forstå hvordan teksten henger sammen med sin kontekst, og hvordan vi som lesere skaper mening av teksten ut fra vår egen kontekst.